I'm a scat man. Can't touch this. Be all about how my life got flipped, turned upside down. I've been watching you. A la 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 long. A la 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 long, lonely long, long, long. I'm too sexy for my love. Hei alle mine venner, jeg vil bare si litt grann beklager. Fordi jeg har vært veldig flink til å laste videoer hver tredje dag nå, og så har det plutselig kommet ingen videoer på noen dager. Og jeg vil bare si at det er fordi at det er siste innspurt med det prosjektet som jeg holder på med, som dere snart får vite! Pluss at jeg har hatt overraskelsesbursdag for kjæresten min, og det har skjedd mye greier. Det er røde dager, ting er stengt. Kjæresten min er fri, og det er fristere for meg å ha litt fri, og liksom sånn og sånn og sånn. Derfor har jeg vært litt borte. Men jeg er her igjen! Åh, jeg er så varm. Så varm i skallen. Jeg driver og henger opp bunaden min inne på badet til, hva skal man kalle det, til stryk. Denne videoen her rekker jo å komme ut før 17. mai, og jeg håper dere får en så fantastisk 17. mai. Vi skal ha et par over her på frokost, så det gleder jeg meg veldig til. Champagne frokost! Det blir jo ikke noe barnetog og sånn i Oslo i år, så det er jo veldig trist. Jeg håper fremdeles at dere får en kjempefin 17. mai. Nå er det faktisk noen måneder siden sist jeg exposed deres hemmeligheter, så jeg er klar for å expose noen flere! Let's go! Min hemmelighet er at jeg digger videoene dine. Hver gang jeg driver og skal expose deres sykeste hemmeligheter, så kommer den dritten her. Javel! Jeg holder på med kompisen til broren min. Jeg tror det er ganske mange som har sånne hemmeligheter. Sånn, jeg har et crush på broren til venninna mi, eller fordi det hadde jeg som liten, og jeg turte ikke å si det til noen. Stjal kaninen til venninna mi når jeg gikk i 4. klasse. Hvordan kan du stjele dyr? Hva er det du skal... For det første, stakkars kanin som blir borte fra sitt eget hjem. Hva skal du liksom gjøre med? Skal du ha den under senga di da, så foreldrene dine ikke merker noe? Og hvis foreldrene dine merker noe, så må du jo forstå at du ikke har vært og kjøpt denne kaninen selv. Du gikk i 4. klasse, regner med at ikke du hadde penger til en kanin når du gikk i 4. klasse. Lagde en OnlyFans i fjor, som jeg bare hadde 2 uker, men angrer likevel jævlig mye. Ja, OnlyFans er merkelige greier. Hvorfor ikke bare gå på pornhub.com? Åh, men OnlyFans, hvorfor skaffer dere dere OnlyFans der, liksom sånn? Ingen kommer jo til å gidde å ta utdanning til slutt. Det er bare sånn. Alle bare lager seg OnlyFans. Har begynt å holde på en tidligere ex i det skjulte, og ting går meget bra. Og det kan hende at det går meget bra fordi at dere holder det skjult, fordi det er så mange veninner og kompiser og sånn som skal drive og blande seg i det hvis man skal inn i et forhold med en ex igjen, og som bare hater det og sånn og sånn. Og jeg skjønner jo det, fordi de er utenfor, og de ser hvordan du blir behandlet, men du selv vet jo også hvordan det fungerer i et forhold. Jeg har også vært sammen med folk som vennene mine ikke har likt, men som jeg selv har likt. Because love makes you blind. Men det er bra. Jeg heier på dere, og jeg håper at dere får det til å funke. Jeg har kreft, men vil ikke si det til noen. Nå ble jeg kjempelei meg. Oi, den så jeg ikke komme i det hele tatt. Takk for at du delte det med meg. Det setter jeg veldig pris på. Jeg tror ikke. Jeg vet at det kommer til å hjelpe deg veldig hvis du sier det til noen. Jeg tror det er ganske mange som tenker at hvis de får en diagnose hvor ting kan være uforutsigbart, så vil de ikke si det til noen. I tilfelle at ting ikke går som man kanskje ønsker. At det blir mer behandlinger og så videre, og at man ser på seg selv nesten som svakere, og da kan det være vanskeligere å snakke med noen om det. Fordi man er redd for at man skal bli sett på som svak. Men alle menneskene som jeg hører om har kreft, tenker jeg ikke noe annet enn om at fy faen for en sterk person du er. Og jeg tror at kreften for deg kommer til å føles bedre hvis du har noen å snakke med. Jeg vet det. Jeg gir deg en skikkelig styrkeklem. Jeg liker egentlig ikke kjæresten min. Og det her er dumt. Jeg har selv vært i et forhold hvor jeg ikke var så begeistret for kjæresten min det siste halve året. Ikke nok med at det er urettferdig for min del, fordi at man ikke kan leve det livet man selv ønsker, men det er også utrolig urettferdig for den andre personen som blir mer og mer forelsket til deg, og som elsker deg mer og mer, mens du faller ut av denne kjærligheten, og det er ikke snilt gjort mot den du er sammen med. Så please, vær ærlig med deg selv, og vær ærlig med kjæresten din. Jeg har kjæreste, venner og familie som støtter meg hele tiden, men jeg føler meg alene. Tør ikke si noe. Jeg har perioder hvor jeg føler det helt likt. Jeg har kjempestøttende venner jeg også, familie, og kjæresten min, som også er veldig, veldig støttende. Men allikevel så er det ikke alltid så lett å snakke om fordi man er redd for, og fordi at man basically vet at ingen kjenner på de følelsene som du selv sitter med også. Og derfor så gidder man på en måte ikke fortelle noe om det. Så jeg tror ikke det har noe så veldig mye å si med at du ikke tør, nå skal ikke jeg si hvordan du føler det, men for min del da, så kan det føles ut som at man ikke tør, men den der låsen som stenger det fra å snakke med noen, er at man tror at de ikke forstår, og man tror at den hjelpen de kommer med ikke kommer til å hjelpe, og da er det ikke noe vits. Og det verste er jo å føle seg alene når man
basically ikke er det, fordi man har jo mennesker rundt seg, men alene kan man jo føle seg fordi at man har tanker som ingen kjenner seg igjen i. Men plutselig er det noen som kjenner seg igjen i det, og da kommer det til å være kjempeviktig for deg å ha denne personen i livet ditt. Det er vanskelig å sitte med de følelsene alene, så jeg håper at du tør å åpne det opp til noen, og så plutselig blir du overrasket, kanskje de har noe bra å si. Jeg og kjæresten min i friminuttet på skolen gjemmer oss og kliner. Jeg er forelsket i bestevennen min sin kjæreste, som er oppe i 20-årene, Irsta. Ja, man kan jo ikke styre følelsene sine, men da tenker jeg at det kanskje er lurt for deg å ta en liten break fra bestevennen din, i hvert fall hvis hun er med kjæresten sin, fordi det er ikke bra. Jeg må bare konstatere at dette er en veldig ung person som har skrevet. En gang så fingret jeg meg, og så etterpå slikket jeg på fingeren med uhell, og så smakte det ekkelt. Ja, det er... Ja, jeg elsker lukten av min egen fis. Vet ikke hvorfor, men jeg må alltid lukte på den. Men jeg er sånn, jeg hater andres fiselukt, men jeg har ikke noe problem med å ligge i et rom fullt av min egen fis. Kunne ikke brydde meg mindre. Jeg vil ikke si at jeg synes den direkte lukter godt, men jeg har absolutt ingenting imot den lukten. Og det kan hende at det, liksom, hvis jeg fiser, så kan jeg lukte sånn, og så er det bare sånn, ja, ok. Ja, det finnes flere av oss enn du tror. Jeg klarte en gang med et uheld å drepe katta mi. Hun løp i det jeg lukket døra, traumatisert. Ah, god damn, ja. Når jeg gikk i 4. klasse, pleide venninna mi og meg å late som vi hadde sex med klær. Jeg synes det er kjempegøy. En gang mistet jeg hårbørsen til mamma i do, vasket den godt, men har ikke sagt noe. Ufta. Du kunne jo gått bort etter et hint, og så kunne du sånn... Ja, jeg synes du lukket litt bæsj av håret ditt. Crushet mitt er gay. Åh, ja. Den er kjip. Det er ikke så veldig mye man får gjort med det. Jeg vil bli TikTok famous. Ja, jeg ser på meg at alle som er på TikTok har lyst til og har et indre ønske om å bli TikTok-kjendis. Men det er jo bare å peise på med bra content, rart content, merkelig content, så plutselig er det noen som tar tak i det, så blir du viral. Jeg prompa i klassen og skyldte på det ekle søskenbarnet mitt. Nei, men hva i alle dager er det for noe slags oppførsel? Jeg tisset på kirketrappa under en vinterkonsert som jeg var på inne i kirken. Ai, ai, ai. Det er vel kanskje bittelitt respektløst, eller? Men er det noen som forstår deg, så er det Gud. Jeg tisset på meg da jeg var i Spania med familien til venninna mi. Åh, jeg har så mange tissehistorier fra da jeg var yngre. Jeg var uendelig dårlig på å holde inne det tisset der, så det var sånn hver gang, eller ikke hver gang, men ganske mange ganger fra da jeg gikk hjem fra skolen på vinteren, så tisset jeg på meg fordi jeg var så kald. Så ble jeg jo varm, og så ble jeg dritkald igjen, så rart. Jeg sover med bamse her 15 år, men jeg drømmer at bamsen er crushet mitt, og det der gjorde jeg også så mye. Og jeg har gjort det etter jeg var 15 år, at jeg kunne late som at bamsen var en gutt jeg syntes var søt, og så kunne jeg kysse på bamsen og sånn. Det tror jeg det er ganske mange som gjør også. Faen, jeg driver jo expose mine egne hemmeligheter her, jo! Jeg dreit på meg hjemme hos en venninne, så kastet jeg den i søppel hennes. På rommet? Lukter du jo bæsj på rommet, så det er ikke greit. Fæsj. Jeg og eksen til bestevennina mi har en greie, men jeg vet ikke noe om det, jeg tør ikke si det. Nei, det kan jeg forstå at ikke du tør å si, for det er jo litt sånn no-no, men jeg tenker jo at hvis du og denne personen eventuelt skal få noe videre, noe forhold eller noe, så er det jo jævlig kjipt å måtte holde skjul på det hele tiden, i hvert fall hvis det er bestevennina di. Så enten så forstår hun deg og synes at det er greit, eller så gjør hun ikke det. Og jeg tenker at det er jo bedre for deg, og på en måte ha den ene 100% enn å ha begge 50-50 da. Sendte nudes til en i klassen og er livredd for å møte på han. Det var jo dumt. Sende nudes er så dumt! Det er så dumt! Ikke gjør det! Jeg så foreldrene gjøre det. Jo! Da er man nesten mer traumatisert enn når man dreper katta si i det man lukker døra. Jeg må alltid bæsje med lyset av. Åja. Jaha? Får vi noe grunn til det, eller hva? Jeg lyver så ofte, fordi jeg er vant med det. Det er en uvane. BTV? Ja, det skjønte jeg jo da. Ei, ei, ei. Ja, den er litt kjipt da. Man føler at det er enklere å bare lyve sånn smått. Det er jo veldig dumt, fordi til syvende og sist så plutselig glemmer du hva du har sagt. Og så skjønner folk at du ljuger. Og det er jo litt kjipt da. Jeg sliter å glemme ting som har skjedd før. Og jeg tenker at det nødvendigvis ikke trenger å være så dumt. Fordi det kan være med på å bare at du kan lære deg å godta at ting har vært som det har vært. Men det er ikke sånn lenger. Og det skal ikke få lov til å på en måte styre ditt liv lenger da. Så det kommer helt an på hvordan du ser på det. Men slutt å la det påvirke det livet du lever nå. Det er fortid. Fortid er fortid. Du har en fremtid. Fokuser på den. Jeg fingret en gang ved siden av mammaen min som sov. Ja, fant mammas vibrator. Gråtefjes.
Åh nei, når jeg var liten så lata jeg som at jeg trengte briller, og så fikk jeg det da. Er det sånn når du var og tok test for synet ditt da, så sa du at du ikke så det som sto der og sånn, så fikk du briller? Dette, det kan faktisk skade synet ditt hvis du tuller med det, fordi hvis du hele tiden går med briller, så det fucker til øynene dine ikke, du må ikke gjøre det. Hater nesten alle jentene på skolen, fordi de er pick me jenter, drama queens og fake as fuck pick me jenter. Hva er det for noe? Sånn, fordi jeg tenker at det kommer jo nye ord på ting, men disse fenomenene som pick me girls har jo vært på en måte et annet ord når jeg var mindre. Da brukte vi ordet wannabe for eksempel, eller noob, men pick me girls er det sånne som later som de er så sårbare og sånn de skal få masse oppmerksomhet, eller hva er det for noe? Skriv det i kommentarfeltet. Men det er veldig kjipt å gå på en skole hvor du hater nesten alle jentene. Det er ikke noe gøy. Jeg liker ananas på pizza. Er det din sykeste hemmelighet? Fordi... Uff. Det er veldig kjipt at det er en hemmelighet, fordi jeg tenker, da kan du ikke spise ananas på pizza med mindre du er alene, og det er jo trist. Ananas på pizza er jo sykt digg, jeg skjønner ikke. Åpnet et vindu og satt meg med rumpa ut og tisset, var litt full da. Jeg skjønner hvis man er på en sånn øde hytte et eller annet sted, men sånn uten blokk eller... Det er jo rart da. Når jeg får latterkrampe eller generelt flirer, så tisser jeg ofte på meg. Det har skjedd ofte. Dette her var et problem for meg også da jeg var barn. Jeg vet ikke helt når det stopper. Men kanskje rundt sånn 4.-5. klasse. Og da var det sånn at når jeg lo, så måtte jeg seriøst, jeg måtte sette meg ned, og så måtte jeg på en måte trykke helen opp mot tissen for å holde det inne, for at jeg følte, altså, uff, det var et reelt problem, og jeg vet ikke hvorfor det ut, altså hvorfor barn utsettes for dette. Om de har dårligere lukkemekanisme, eller hva det er for noe, men det er en veldig typisk greie når man er unge. Jeg liker lukten av svett hud. Hva faen er galt med meg? Nei, men altså, selv om mange ikke liker en ting, så betyr ikke det at det du liker er feil, med mindre det er pedo. Det er jo noe annet, det er noe for seg selv. Men om man liker lukten av svett hud, ja, jeg synes det er rart, fordi jeg synes det er ekkelt, men samme, det spiller drit jo, jeg driter jo det jeg. Om du liker det, så det betyr jo ikke en drit for meg det. Det har ikke noe med det å gjøre, men altså, skjønner du hva jeg mener? Det er det som er så dumt at man tør ikke, man skal like det alle andre liker hele tiden, da. Det irriterer meg litt. Men ja, you go. Du tenker ikke på at det er noe som er galt med den. Kan det at det er mange andre som liker det også, men som ikke sier det. Det er min skyld at en person fikk trusselmelding. Skjevet litt av håret mitt uten at mamma og pappa vet det. Det er litt som da jeg gikk i 4. klasse og klippte av luggen til søskenbarnet mitt, og så la jeg håret hennes bak kommoden, for da var det jo ingen som så det. Jeg ser fortsatt på VHS. Det er veldig gøy. Jeg har faktisk noen videokassetter jeg også, til dere som ikke vet hva det er for noe. Videokassetter er, ja, det som kom før DVD, det som kom før streaming. Vi er gamle mennesker. Jeg er et gammelt menneske. Tiden går så fort, og jeg har så aldersangst. Jeg orker ikke. Jeg er fascinert over folk sine tær. Ja, det er jo... Noen er det, og noen er fobi. Sånn er jeg. Jeg fant ut at pappa var utro. Uff, at barn skal få... Det der er sånn der evig greie, sånn at man ser på film, og så vet man ikke om man skal si noe, fordi da fucker man opp, fordi man vil ikke at foreldrene sine skal splittes. Men det er jo det viktigste for den andre foreldren din, å få vite om det, sånn at jenten kan jobbe seg gjennom det, eller separere seg. Men uff... Det der skal ikke ligge på dine skuldre, for å si det sånn. Yes, folkens, det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere vil ha en tildel. Jeg synes det er kjempegøy å eksponere deres hemmeligheter. Det er kjempegøy. Vi snakkes i neste video. Love you. Ha en fin 17. mai. Feir med måte. Spis masse is. Og bli god og mett. Vi snakkes. Ha det.